Velkommen til Sondre og Paps. Her sitter Paps og Lekseren i godstolen, i sola, og nyter, mens andre folk har litt mer overskudd og energi. Vi kan jo se hva Sondre holder på med. Hva er det du driver med? Hæ? Hva er det du driver med? Hvorfor? Her. Prøv å ta flipp, da. Ja, da. Foran, forover. Forover. Klarer du det, eller? Jeg ser landet litt, eller? Det er bra, eller? Jeg landet ikke, da. Det er faktisk innmari bra at jeg har noen sikkerhetsgreier her, altså. Prøv å lande igjen nå. Hæ? Prøv å lande igjen nå. Oi, det er ikke lenge før nå, altså. Nei. Test en gang til. Alle gode ting er tre, vet du, Sondre. Oh, tommel opp, ass. Ja. Den. Kul. Ok. Klare? Wow. Det gikk ikke bra. Vi prøver igjen. Så nå, vet du. Nå, der har vi den. Der. Yes. Så det? Nei. Okay. Sånn. Det var den der, da. Ja, det er riktig. Du blir tung i rumpa, vet du. Ja, da, hva er det du gjør? Gjør det igjen. En gang til? Ja. Sånn! Men det, jeg så ikke helt. Jeg så ikke helt. Du må gjøre det igjen. Da, skal du slite med det, eller? Ok, skal jeg gjøre det samme? Det var... Ok, jeg skal klare det, da. Da får jeg opp i den. Var det kult? Ja, ikke sant? Det var kult, så det fortjener en like, ikke sant? Ja. To likes, faktisk. Ja, du... Hvordan skal du få to likes? To brukere. Yes! Liker du det du ser? Kast inn den tommelen opp. Abonner! Trykk på den der tannhjulet, så du får en notification hver gang vi legger ut en film. Ja. Og så ses vi en helt annen gang! Ah!